innsider til levebrød er Petter Thoresen. Med driftig veivalg i stor fart fører han Halden i tet etter to av de fem etappene. Det fungerer veldig bra å kunne jobbe da 40% og ha resten av tiden til å konsentrere seg om trening. Det virker som det er sånn passe med jobb også. Og det er viktig det, å ha noe annet å tenke på ved siden av idretten. Jeg føler i hvert fall at jeg har behov for det. Haldens andre halvprofesjonelle storløper, gårsdagens påsprekkende Petter Bjørlo, er i rute. Når han er ferdig med nest siste etappe, er han likevel cirka minutter bak Nydal. Ketil er sugen på de store mål. Planlegger han å vinne like mye VM-guld som Petter Thoresen? Nei, jeg tror at jeg nøyer meg med Skottland i 99, ja. Og så får vi gjøre litt andre ting etter det. Nydalen i tet, siste etappen snart slutt. Odin Tellesbø i kupert terreng vet ikke at Haldens gode danske Chris Terkelsen har bommet og er 3 minutter bak. Mot mål stresser Tellesbø i et sinnsstort mål. Og da er Terkelsen for Halden i rygg på Nydalens Tellesbø. Og Terkelsen, nordisk mester i fjor og VM-guld i stafett for Danmark, gir nå arrangørklubben Halden seier med 3 sekunder etter 5 sterke menns løp i 2 timer og 45 minutter. Arrangørklubbens første vårstafettseier gjennom alle 20 år. Det er den tætteste sprintfinish, jeg nogensinde har været i. Og det var 100%. Jeg havde absolut ikke mere at give, men det rakte heldigvis.